sann, det er Blythe. Gled deg til å møte min venn Vinny. Jeg er en danser. Dansing er en del av Vinnys hverdag i dyrebutikken. Det gikk bra! Han tar seg en dans nesten hvor som helst. På dansegulvet, på motebevisning. Og ja, mens han kjører. Vent litt! Det flotte fotarbeidet hans fikk til og med meg til å se ut som en god danser. Hvis det er mulig. Og når Vinnys dansesko fører han vekk fra dyrebutikken, danser han seg alltid rett tilbake til vennene sine. Ingen bør stå i veien når han vil se sitt favorittdanseprogram på TV. Rist deg løs! Som du kan se, har Vinny alltid kostymet sitt klart til sitt neste store eventyr. La oss danse og feire dette! Ikke gå glipp av et eneste av mine eventyr med disse helt unike kjæledyrene. Bare på Littlest Pet Shop.